ikke så gøy så alle skal ha det til. Det som bekymret meg mest før jeg begynte på folkeskolen var om jeg kom til å gå overens med de folkene som skulle gå der. Jeg tenkte også en del på hvem jeg kom til å ende opp på rommet, om vi kom til å gå overens. Og jeg merket jo raskt at dette var en prøvelse i hvor mye sosialisering et menneske tåler i løpet av en dag. Men det gikk veldig, veldig fint. Kommer jeg til å få venner, og kommer jeg til å passe inn? For det er jo, altså hoveddelen av folkehøgskolen handler jo veldig mye om det sosiale, og da er det jo et veldig sånn stress rundt det kommer man til å passe inn. Det som bekymret meg mest, det var treffe nye folk, komme til et miljø som er annerledes enn det som er hjemme. Det var vel egentlig det som jeg tenkte masse på da, før jeg reiste, om jeg hadde gjort rett valg. Men jeg føler jo jeg traff ganske godt da, med plassen jeg havna. At jeg ikke skulle få meg noen venner, og at folk ikke skulle forstå dialekten min. Jeg fikk meg masse venner, det var ikke noe problem. Dialekten var det litt verre med, men det kom seg etter hvert, og jeg var ikke den eneste som hadde dialekt som var vanskelig å forstå for folk. Så hvis du er bekymret for det, så er du ikke alene om det. Folkehøgskole var ikke mitt første valg. Det var egentlig det som stod nederst på lista. Jeg tenkte det blir sikkert gøy, men ikke så gøy så alle skal ha det til. Men det ble sjukt gøy. Det som jeg skulle ønske jeg visste på forhånd, var at jeg ikke var så veldig tålmodig når det kom til strikking, for da hadde jeg ikke investert så masse penger i strikketøy, så nå er en halvferdig genser. Året går veldig fort. Det går så mye fortere enn du tror. En kan tenke at et år er lenge, men du må nyte hvert eneste sekund, fordi plutselig er det over. Jeg synes det var fantastisk, og det var så deilig å gjøre noe helt annet enn videregående, men jeg skjønte på en måte ikke helt den der beste året i mitt liv. Ja, det er fantastisk, men det er liksom ikke det. Men jeg tenker, jeg måtte bare slappe av litt, fordi jeg innså at når jeg kom tilbake til juleferien, så var det faktisk det beste året i mitt liv. Og jeg skjønte også etter at jeg hadde kommet tilbake fra linjeturen, som vi var så heldige å ha, at dette her er det beste året i mitt liv. Dette her er den beste klassen jeg noensinne har hatt. Dette her er de beste menneskene jeg noensinne har blitt kjent med. Og det tenker jeg, det er så viktig å tenke at man skal ikke stresse, for jeg hadde jo venner som skjønte det her er det beste året i mitt liv allerede i august og september. Og da ble jeg litt stresset, for jeg er sånn, er det noe jeg har gått glipp av? Er det noe jeg ikke har fått med meg? Men det var det jo ikke. Det var bare det at ting tar tid. TTT, som jeg liker å si. Ting tar tid. Man må bare la det liksom flyte. Det som overrasket meg mest, det var at stippene de sto på og lagde alltid kjekke arrangement. Og det var ikke en eneste kveld det ikke skjedde noe, så det var veldig kjekt. Det som overrasket meg mest var det store engasjementet til lærerne. At de tok seg tid til å bli kjent med hver og en av oss. At de så oss og hjalp oss på en sånn personlig og fin måte. Jeg har aldri før opplevd en sånn elev-lærer-relasjon, og jeg tror heller ikke at jeg kommer til å oppleve det på noe universitet i fremtiden. Så det er jeg veldig takknemlig for. Hvor godt jeg ble tatt imot, hvor varme staben var, og hvor varme stippene var, hvor vennlige de var. Ja, du blir tatt litt på senga da, fordi de bare er der med en gang, og de er interessert i å bli kjent med deg, og det er liksom... Ja, det er kompis og venner fra første stund, liksom, og det er jo bare helt fantastisk, rett og slett. Det som overrasket meg mest med folkehøgskolen, det var hvor enkelt det var å bli kjent med folk. Alle var veldig åpne og inkluderende, og samholdet på skolen var utrolig bra helt fra starten av.